Og dame hjemme og hus og en fast jobb hvor jeg trivs veldig godt. Da. Så det å komme på jobb og ha tryggheten hjemme og tryggheten på jobb, og så kunne drive med sånt som jeg elsker fra før, så fantastisk. Så livet godt nå. Klokka er blitt fire, og det er på tide med en svipptur hjemmeom. Nå er vi på vei til Sandve, til barnehagen til ungene mine. Så da skal vi prøve å finne noen snarveier her, som gjør at vi kommer litt tidligere enn vanligt. Og så får vi håpe at det er middag på bordet når vi kommer hjem. Det er dårlig tid for å nå inn til Storhallen klokka fem for å nå superlagtreninger. Det er alltid en kamp midt i rushtrafikken. Det er ofte stress og sånn for å rekke over ting. Ja, jeg har merket godt det etter det har kommet to unger på menyen og masse andre baller i luft. Og så hver dag er liksom en kamp om å ha en time og to ekstra. Så, men det er jo sånn jeg liker det. Så jeg synes det er gøy. Kan ikke slappe av for mye. Får ikke noe ut av livet da. Just look at me. Her. Kom igjen, hold i hånda. Nå må vi gå i bilen. Tutt i her. Kan du holde? Pass alle bilene. Du vil hoppe inn her. Lea. Kommer du oppi? Ah, come on! Endelig hjemme. Skal du gå inn og se om mamma er da? Nei. Henter du posten? Flink er du. Da kjører vi fiskepinner med potatis. Fantastisk. Ja, der var det noen trær også, som min sønn kaller det. Fiskepinner er noe av det beste jeg får. Det er så enkelt og så greit. Og så smaker det smashing. Det går med middag dette her i Salvesenredet. Jeg lover deg. Kan du sette deg ned, Hugo? Her. Da hvis alt funker nå, så hadde det vært helt topp. Du, dette har vi trent på så lenge. Sett deg der borte. Trodde vi skulle ha en vanlig dag, jeg. Hei, Jenny. Her ser du hvordan Dadasan Salvesen har kontroll på. Det er fant flott unge. Nei. Bra. Ok, nå da.